Hei! Du barn og glad i å lage film? Da har vi på Cinemateket en kul utfordring til deg. Vi skal nemlig lage stumfilmfestival i september, og da skal vi vise først og fremst mange gamle filmer fra tida før filmer fikk farge, og før de fikk... Sorry, jeg glemte meg helt bort. Jeg nemlig veldig vant til å se stumfilm, og det fordi jeg jobber som stumfilmpianist på Cinemateket. Det vil altså si at jeg lager musikk til de filmene som ikke har sin egen lyd. Og for en gang skyld så skal jeg få lov til å gjøre det med en helt ny film, og det blir din film. Du skal nemlig få lov til å lage en stumfilm til meg som jeg kan lage musikk til. På den måten så blir det sånn at du og jeg, vi samarbeider på en måte. Så ha en deilig sommer, bruk den godt, lag masse kul stumfilm sammen med familie og venner, og send inn til Cinemateket før 31. august. I september så tar jeg med meg disse greiene her, og så kanskje vi ses under den store festforestillingen, der din film og min musikk blir god underholdning. Lykke til!